det er faktisk det, når det bliver fred. Yes, var fuldt fortjent. Og det nærmere 6-0 enn 2-1. Tenk om å være tilbake på vinnerspillet nå. En seier til nå, så før ferien, så ser det bra ut. Og får vi tilbake skadet spillere etter ferien, så blir det kvalik. Kiel vinner 2-0 og endelig tilbake på vinnersporet. Hva tenker du? Nei, de skaper i hvert fall mange sjanser i dag, og er litt mer pågående i dueller, synes jeg. Så positivt, absolutt. Kunne ha gjort meg mål, men ellers var det bra. Var det deilig å komme tilbake på vinnersporet? Ja, absolutt. Det har vært tungt i de siste 8 kampene, så seier er bra, uansett. Det er bra. Jeg skriker, så jeg har helt ferdig. Jeg er fra mange år. Det er mye billetter, det skjønner jeg, så vi må ikke ha hatt med skjerf fra Venni, ja. Kommer fra et, skal vi se Kiel, det er deilig. Ja, men jeg liker det. Det er suverent. Jeg tenker at det var veldig viktig med en seier i dag. For spillegruppa, for trenere, for alle. Så godt å være tilbake med andre ord på vinnersporet. Ja, det er kjempegodt. Og all ære til Lavan Nyven for det han gjorde. Jeg synes han gjør en bra jobb. Bra at han vinner igjen. Og de kjører egentlig hele kampen og har full kontroll helt ut. Tenker du noe om videre? Nei, jeg håper de fortsetter den som de slapp nå, så går det veldig greit. Er du enig, Rob? Jeg er ganske enig med det han sier. Deilig å være tilbake på vinnersporet. Ja, det er deilig.